Dette en lilla fisk. Dette en orange fisk. Det to fisker. Begge fiskene henger I en snor. Dette en blå sky. Det tre blå skyer. Denne skyen henger I to snorer. De andre skyene henger I en snor. Dette en gul og rød pute. Dette en grønn pute. Dette et grønt og rødt teppe. Dette et hvitt gulv. Begge putene ligger på teppet, og teppet ligger på gulvet. Dette en grønn plante. Dette en rød blomsterpotte. Planta står I blomsterpotta, og blomsterpotta står på gulvet. Dette en jente med rødt hår. Jenta har på seg en rød trøye og en grønn bukse. Dette en gul bok. Jenta holder boka. Dette beinet til jenta. Dette foten til jenta. Jenta har to bein og to føtter. Dette en grå katt. Dette beinet til katten. Katten har fire bein. Katten sitter på foten til jenta. Jenta ligger på teppet og leser.